Hint. It's me, Mario! Det er du, Febe, ja. Det er ikke en lydig sub. Dear Mario, please come to the castle. I have baked a cake for you. Yours truly, Princess Toadstool. Peach. Okay. Skjer med mangel på wallstreams, by the way. Nei, jeg har ikke tid. Jeg får ikke... Oi! Evo 318, 10 gifta! Wow! Gratulerer Syv Magnum, Rojo, Norsk Avokado, Joachim, Nohead, Zresium, VQ of Chaos, Blomset, Fjerp, 1211 og Fusetu. Takk, Evo! 3108 for dine gifta subs! Dæven! Toget er her, ja! Nå er Hype Train i gang. Takk! Og det er Evos verk. Nice. Bortsett fra den der, da. Ok, bra. La oss ta med oss disse 10 subsa inn. Så gjør vi det her. Follow hvem enn du er. Og raid? Er det det jeg hører? Nice. Og takk for sub. Shit, det kom plutselig. Dette høres ut som Miss Vasha. Velkommen, Miss Vars. Welcome to everyone. I'm playing blindfolded. I cannot see whom you are. But join me as I set a new Nordic high score. Det går bra det her. Nå må vi det. Yes! Det var kjempebra. Det var veldig bra. Det er fordi Vars-folket kom, ikke sant? Nå fikk jeg lyst til å imponere. Nei! Jeg får ikke imponert når jeg ikke vet hvor jeg er. Ok, greit. Det vanskeligste. Det er det der, når kameraet begynner å snurre. Ok. Takk for det, og sub og follow og alt som skjer. Hvem mener det er? Jeg skal se på det etterpå. Jeg leser alt chat etter runs. Bak.
Nyss. Nyss var en slags blanding av nydelig og nice. Ok, da det tårnet. Ok, bra. Bra, bra, bra. Tror jeg. Nei, litt til høyre. Sånn. Ok. Jeg glemte å skru opp lyden høyere. Det var veldig bra tårn, faktisk. Jeg tror ikke det var gold, fordi jeg ikke fikk instant teleport, men jeg tror det er snakk om innenfor 2 sekunder eller noe. Ok, bra. Kom igjen da. Sykt bra stjerne. Det er den vanskeligste stjerna. Ok, siste fra den banen her. Bra, veldig bra. Kom igjen nå. Ok, dette er en bra pace, altså. Dette er en veldig god pace. Jeg har 2 stjerner igjen, og så det siste bane. Og den har jeg slitt så mye med i dag. Ok, så jeg har bommet ganske mye på den stjernen her, fordi jeg har ikke funnet noe bra setup for å ta den, men fordi lyden forsvinner. Men jeg prøver mitt beste da, selvfølgelig, å få tak i den da. Yes, ok. Så nå kommer den stjerna som ser fetest ut. Hvis jeg klarer det da. Ser ikke så kul ut hvis jeg ikke får den til. Jeg vet ikke hvor mikrofonen er. Det høres ut som den mer her. Okay.
Her da. Ok, bra. Tredje forsøk. Det var ganske rask revisshet, så det gjør ikke noe. Fortsatt bra pace, tror jeg. Det er i hvert fall PB-paste, det vet jeg. Hvis jeg klarer Dark World på første nå, så er dette en ganske bra PB. Kom igjen da. Hvor er jeg nå? Ok. Ja, dette har jeg gjort mange ganger før. Kom igjen da! Jeg kjenner i hvert fall at pulsen min tilsvarer at jeg tror dette er PB. Ja! Sykt bra PB, ja! Åh, yes! 13.43. Åh! Nei, det var bra, ass.